Så vi over på seniorklassen. Dette her Heidi Kristin Hansen. Heidi danser altså i seniorklassen, som 16 år oppover. Hun 18 år nå, og deltar i sitt tredje VM i jazz. Og det gikk jo veldig bra. Hun i finalen og imponerer stort. Som gjør Heidi Kristin Hansen til en god jazzdanser. Hun har veldig naturlig måte å danse på. Det ikke noe påtatt. Du ser at det ligger inne hos henne. Både det musikalske og utstrålingen og danseferdigheten og den bevegelsesmønstret hennes. Så hun en typisk sånn naturlig danser. Og Heidi var en av tre norske jenter som nådde VM-finalen. Hun ble nummer 8. Her ser vi den andre finalisten fra Norge, Kaja Helene Paulsen. Det en spennende danser med mye kunstneriske ferdigheter. Virkelig måten hun bruker blikket sitt på og danser det. Da glemmer man litt det tekniske, men man blir revet inn i hennes dans. Vi ser veldig tydelig forskjell på danserne, da spesielt på valg av musikk og koreografi. Hvem det som bestemmer hva de skal danse? Det bestemmer danserne selv, sin egen musikk og koreografi, sammen med en eventuelt koreograf. Men Kaja vel en av de som ikke har så mange trenere rundt seg, som lager dansen sin selv og velger alt selv. Bare det jo en stor prestasjon, at hun klarer dette her alene. Men det viktig at man velger noe som passer til danseren. At Kaja gjør ikke så mange tekniske ting, men at hun spiller heller på det kunstneriske i dansen sin og i koreografien. Her har vi årets verdensmester i VM i jazz. Hun fra Slovenia og heter Maja Song. Og her viser det vel litt av det som jeg nevnte tidligere, at man for å komme nå helt til toppen, så trenger man det tekniske ferdighetene på et høyt nivå. Og dette en danser som antagelig har danset siden hun var bitteliten og trent mye. Og
hvis jeg skal være litt kritisk til, til henne, så har ikke hun den innlevelsen som jeg mener at hun burde hatt det. Her er det mer det danstekniske som hun vinner på. Jeg tror hun vinner på det tekniske, at man blir litt blendet av det. Jeg hadde ikke henne som en vinner, men jeg kan godt forstå at hun vinner også på grunn av ferdighetene sine. Ja, for det jo 7 dommere som dømmer en slik finale, og det jo majoriteten av dere 7 som bestemmer resultatet. Og hvis da 4 av dommerne ønsker henne som vinner, så vil hun da vinne. Vinneren fra Slovenia, andreplassen til Polen. Slovenia og Polen gjorde det sterkt etter mesterskapet her. Hva grunnen til at østeuropeerne hevder seg så godt? De veldig disiplinerte, og skal du komme høyt så krever den virkelig mye trening og arbeidsinnsats. Så det går nok mye på det. Maja Slovenia. Og Maja Song fra Slovenia, verdensmester i jazzdans solo jenter. Vi skal se en danser til i denne finalen, og det den beste norske jenta, som ble nummer 6, Madeleine Bjørlo. Dette en dyktig, meget dyktig danser. Som hun kanskje har mer enn de øvrige norske danserne eller deltakerne. Det at hun har en seighet og en motstand i bevegelsene sine, som kanskje de andre ikke har enda. Man kan se at hun har en intensitet i dansen sin. Madeleine kan nok jobbe litt mer med linjene sine og få strukket seg litt mer. Så vil hun nok komme enda høyere, og jeg har en stor tro på at hun vil komme helt opp til toppen. Med Madeleine sin 6. plass, Kaja Helen Fersen sin 7. og Heidi Kristin Hansen sin 8. plass i dette VM-et, så tyder det på at det jobbes godt også i Norge. Ja, det gjør det. Håper bare enda flere kan tenke at det går an å konkurrere i jazzdans, så tenke at det er som å gjøre en forestilling. Så det får vi håpe, at rekrutteringene blir enda større. Det er høyt nivå i Norge. Det mange bra dansere. Så en av årsaken faktisk det at tradisjonen for å konkurrere i jazzdans og da typiske scenedansformer, kan man si, ikke så stor i Norge enda. Nei, det den ikke. Men disse TV-programmene nok med på å gjøre det litt, åpne opp litt mer for det. Men det har ikke den tradisjonen. I hvert fall ikke innenfor scenekunsten. Men Madeleine og de andre jentene de som nå konkurrerer for Norge, og de gjør det veldig bra. Det var da 6. plassen i dette VM-et, og her får de norske jentene sine medaljer og diplomer etter fantastisk innsats. Ja, det kan de være stolte med, de dyktige som de har konkurrert sammen med eller mot. Og vinneren fra Slovenia, Maja Song.